Neste her er laks med kryddersmør og vårløk. Og så har vi på litt brokkoli. Gulrøtter må vi ha. Og så pakker vi det her fint inn. Det som er trikset, mange triks også, men når den skal pakke inn, så pakker vi alltid inn sånn som det her. Lukker i toppen. Så slipper den å brenne fingrene sine når den skal løfte opp av bollet. Det er litt greit. Så er det viktig å ha to lag med aluminiumsfolie, så er den sikker på at det ikke svir seg. Hvor lenge skal det stå på? Ja, kanskje 5 minutter, 6, 5-6 minutter.